Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan bruke polynomdivisjon for å faktorisere et uttrykk. Denne metoden den ligner veldig på hvordan vi kanskje utførte divisjon på grunnskolen. Vi lærte kanskje tidligere at hvis vi skulle ta et tall, 231, og dele på 7, hvis man skulle gjøre det på hånd, så hadde vi en metode hvor vi skrev det opp på den måten her. Og så måtte vi finne ut hva må vi gange med 7 for å få et tall som er akkurat så stort at det ikke er større enn det første tallet her. Og i dette tilfellet så må vi ta 7 og gange med 30. Så da skriver vi tallet 3 på 10-plassen, og så får vi egentlig da 30 ganget med 7, og gjør vi det så får vi 210. Og så måtte vi da trekke fra det tallet her, og så måtte vi se hva vi fikk i rest, og gjør vi det så får vi 21 i rest. Og så går vi bort til eneplassen, og så ser vi hva må vi gange 7 med for å få 21, og det er også 3, fordi 3 ganger 7 er 21. Så må vi trekke fra det, og så ser vi om det blir noe rest, og i dette tilfellet er resten 0, og da er vi, har vi utført divisjonen. Så 33 ganget med 7, det er 231. Og det vi også nå vet er at 7, det er en faktor i 231. Så 231, den kan skrives som 7 ganget med 33. Så da har vi faktorisert 231. Den samme tankegangen kan vi bruke på polynomer, og da skal vi sette opp, kan lage, begynne på en ny tavle her, da setter vi opp et tredjegradspolynom, og det ser ut som følger, 2x i tredje minus 7x i andre pluss 2x pluss 3. Og så skal vi bruke polynomdivisjon for å finne ut noe om dette her. Det som kan være litt sånn vanskelig til å begynne med, synes i hvert fall jeg, det er at vi må gjette oss litt, eller prøve å finne fram til en faktor her. Og det vi kan gjøre da, det er å se, kan vi finne, kan vi gjette oss fram til noen verdier for x, som gjør at dette uttrykket her blir null, sånn at vi finner et nullpunkt. Og det gjør vi ved å prøve oss litt fram. Som regel skal det være ganske greit. Så jeg prøver å sette inn x lik 1 alle steder hvor jeg har x, og så ser jeg hva jeg får. Og gjør jeg det, så får jeg 2 ganget med 1 opphøyd i 3, minus 7 ganget med 1 i annen, pluss 2 ganget med 1, pluss 3. Og så ser vi da at dette her blir jo 2 minus 7 pluss 2. Så da får vi egentlig 4 minus 7, som er minus 3, pluss 3, så det er 0. Og grunnen til at vi gjør det, det er at vi nå kan si at x lik 1, det er et nullpunkt i det polynomet her. Og da kan vi også si at med nullpunktsmetoden, at x minus 1 er en faktor i dette polynomet. Så x minus 1, det er altså en faktor i det polynomet. Og da er vi klare til å utføre en polynomdivisjon. For det vi gjør nå, kan vi skrive litt lenger ned her. Da skriver vi opp uttrykket en gang til. 2x i tredje minus 7x i annen pluss 2x pluss 3.
Det skal vi nå faktorisere. Og da vet vi at siden x minus 1 er en faktor i det uttrykket her sånn, så ønsker vi nå å dele på det. Så vi ønsker å dele på x minus 1. Så skal vi se hva vi får. Og da skal vi bruke den samme metoden som vi gjorde når vi tok 231 og delte på 7, men det blir jo litt mer skriving her da. Siden det er to ledd her, så må vi på en måte sjekke på samme måte, at hva må jeg gange med x for å få 2x i tredje? Så vi konsentrerer oss alltid om det største leddet. Og da ser jeg at hvis jeg nå ganger x'en med 2x i annen, da får jeg 2x i tredje. Men jeg må også gange med minus 1, så da må jeg bare føre på minus 2x i annen, for det er jo da minus, 2x i annen ganget med minus 1. Og så på samme måte som tidligere, så må jeg da trekke dette fra, og så ser vi hva vi får. Da ser vi at 2x i tredje minus 2x i tredje, det er 0, så det leddet her forsvinner. Så får vi da minus 7x i annen minus minus 2x i annen. Det blir minus 5x i annen. Siden jeg dobler minustegn her, så får jeg da egentlig minus 7x pluss 2x i annen, og da får jeg minus 5x i annen. Og resten her har vi ikke gjort noe med, forløpig. 2x pluss 3. Og så er det bare å gjenta prosessen. Hva må jeg gange med x for å få minus 5x i annen? Og da må jeg gange med minus 5x. Fordi minus 5x ganget med x, det er minus 5x i annen. Så må jeg også gange med det andre leddet inne i parentesen her, og da får vi pluss 5x. Og så må vi igjen trekke fra. Og gjør vi det, så ser vi at x i annen leddet, det forsvinner. Så får vi da 2x minus 5x, og da får vi minus 3x, og pluss 3 sitter vi igjen med. Og vi gjentar, hva må jeg gange med x for å få minus 3x? Jo, det er minus 3, fordi minus 3 ganget med x, det er minus 3x, og minus 3 ganget med minus 1, det er pluss 3, og da ser vi at dette her går mot en løsning, fordi hvis jeg nå trekker fra det uttrykket som jeg har under her, fra det jeg har over der, så ser vi at vi får 0 i rest. Og da sitter vi igjen med et uttrykk til, som også er en faktor i det uttrykket vi startet med. Så svaret her nå, det er at uttrykket vi startet med, det kan faktoriseres som 2x i annen minus 5x minus 3. Og så må vi ha med den faktoren vi startet med, som var x minus 1. Og det vi har gjort da, er å faktorisere et uttrykk ved hjelp av polynomdivisjon. Så kan man jo se om man videre kan faktorisere dette annengradsuttrykket her, og det kan man kanskje noen ganger, og andre ganger ikke. Men man ser i hvert fall hvor langt man kommer.